Yes, da er vi ferdig med Nanortalik, og nå er vi på vei inn til Tassermjut, som er en nydelig fjord som visstnok skal være på UNESCOs verdensarvliste. Og jeg hørte noen rykter om at det skal gå noe fjellklatre inni her også, så vi kanskje skal gjøre det. Ja. Vi prøver oss i alle fall første eller andre taulengde, hvis det er mulig. Så vi får gå inn og høre om det er noen klatrere der inne nå. Det har vært kult. Ja. Og så har vi hørt at det skal være masse fisk der, ørret, og varmt. Og varmt. Og litt sånn klosterruiner, eller ja, ruiner etter diverse Norse settlement. Så det blir spennende. Gleder oss. Så nå er vi rett på vei ut her av Nanortalik, som er bak oss her. Plan om å få på oss klatreutstyr. Hørte at det skal være populært å klatre i fjellene her. Så nå har vi sett oss ut en liten topp her, så vi har plan om å gå opp i morgen og klatre opp den siste biten. Siste toppen der. Så får vi se om vi kommer oss opp. Det ser jo helt rått ut. Hvor høy var toppen, sa du, eller? Toppen er 1560 meter. 1560 meter, ja. Så ser vi Kjetils topp bakom på 2003 meter. Men 1500 er mye med gange og klatring. Så det er solid tur i så fall. Kanskje heftig, ja. Ja. Jeg kunne lagt oss på kanskje den høyre stranda her. Ja. Og så rusler jeg rett foran kosten. Samtidigt. Den fjorden her er faktisk på UNESCOs verdensarvliste. Der sitter den. Flott ishavsørret. Oi! Den var stor, da. Ja, kjempeflott. Ser den? Ishavsørret. Ja. Herregud. Not bad, ass. Du, se her da, Martin. Måste se, ja. Är det samma art? Ja, det er det. Fan vad fint. Ja, perfekt. Den tok akkurat i strømmen rundt hjørnet der borte. När du kastar in mot... Ja, eller bort på hjørnet der vi la okay. båten i sted. Kul! Ja, det var gøy. Och visst var den rolig? Den var väl stark som fan. Ja, det var det. Og det var kaos, jeg torde ikke dra til scenen, så jeg måtte, det var litt vanskelig faktisk. Veldig bra sti, da. En
the wild. Nå er vi på en liten oppdagelsesferd. Vi har nemlig lest at det skal være noen ruiner etter vikinger i området. Men som alltid er det jo veldig dårlig med stier her på Grønland. Så vi får se om vi kommer oss gjennom her nå. Etter en strabasiøs ferd gjennom buskas og kratt, endte vi dessverre med å gi opp. Så vi fant aldri noen ruiner. Da har vi en isbre rett forut. Det er faktisk en brearm som kommer fra innlandsisen her på Grønland. Så det er ganske kult. Så her er fjorden så dyp at det går an å kjøre helt bort til breen. 1200 meter høy. Her er det folk på land som skal ut og si hei. Se hvem de er. A lot of ice of Greenland. For sure. Vi møtte på noen profesjonelle klatrere som hadde en klatrecamp langs fjorden og tok dem med inn til isbreen. De hadde visstnok klatret flere 1000 meters fjellvegger i området og brukte gjerne 24 timer per tur. Da ble det middag av fisken. Hvordan fisk er det, Jarle? Det er... Ja, vi kaller det laks eller ishavsrøye her. Men de lokale, hva kaller de det da? Arctic char. Char, jeg vet det. Så... Det er vel 3. eller 4. middag med sånn fisk dette. Vi har det ganske bra. Og vi traff nettopp noen klatrere som sa at det var akkurat som et kjøleskap her. Det var bare å gå og fiske. Det var så enkelt å få. Bare plukke fisk. Det er ikke dårlig. 1-2 kilos Arctic char. For å komme oss på fjelltur fikk vi låne våre nye klatrevenner sin heis for å komme oss over elva. Marte! Okay, off we go. I bakgrunnen her så kan man faktisk se merker på fjellsida etter det som en gang var en brearm som strekker seg helt ned til fjorden. Ifølge noen lokale vi møtte på, så er det bare 10 år siden breen gikk helt ned til fjorden. Og det har vi sett flere plasser her også, at du bare ser merkene etter breene som en gang har ligget der. Det er ganske sterkt å se så tydelige spor etter klimaendringene her. Her kan man se det som en gang var en brearm, men nå er det bare stein igjen. Det er typisk. Akkurat når jeg tar jollen, så finner de gull. Det måste vara det. Den här var riktig. Det var bedre det Martin har. Det er bare større Det er vilt. Hæ? Det må jo være det. Det är bara att lyfta på en sten här. Då ser man. Se da. Men vi tar bort, du måste ta från härifrån med solen där du inte skymmer den. Här. Här är det värsta streaken. Kan se det du har i handen da. Ja, hva skulle du lande så, eller? Det
Det måste vara guld. Det er isbading. Åh, Oi, shit, han skal... Ok. det er jo kaldt. Kolla her nu. Nå kjører vi. Ok, ta et stup da kanskje. Brevann. Det er kaldt da. Å, det er kaldt. Ja, det er kaldt. Men... Oppriskende. Deilig med isbre og varmer sikkert godt den, ja. Å, fy faen. Nei, jeg har gjort sånn segpinning, jeg. Det er ikke veldig varmt, altså. Tortur. For lær. Ok, det var runde 1. Det blir kjempe på neste. Sjokkterapi. Deilig. Klar for en liten klatresession, eller? Klar klatring. Det er bra det. Arctic Climbing Greenland. Ok, da var vi i gang. Klar for en liten klatretur på Grønland. Jeg synes den veien her så ganske ok ut på avstand fra båten, men nå synes jeg den ser ganske mye brattere ut, egentlig. Skal jeg være ærlig. Jeg tenker å finne en eller annen plass her. Det er ikke noen rute fra før, så vi må bare sjekke selv, rett og slett. Martin satt oss i land her, så gå opp skråningen her. Ikke hver dag man klatrer med en isbre som utsikt. Da har vi i hvert fall funnet en standplass. Veldig usikker på veien her. Litt løse steiner. Ikke sant? Ja. Hovedproblemet er at det er litt vanskelig å finne fester til kilene. Ja. Myggen er selvfølgelig på plass. Så da blir myggnett i dag. Du, growlers. Godt og varmt i dag, eller? 5 grader. 5 grader, ja. Det er det. Digg. Greenland. 19. juli. Nå er vi på vei ut fra Narnortalik og skal gå ut til Prins Kristiansund. Så det blir altså siste fjorden vi skal innom her på Grønland. I hvert fall på sørsiden. Ganske mye motvind. Så det blir litt forventet å få litt stamping rundt hjørnet her når vi kommer utenskjærs. Så jeg begynte å komme ganske langt sør på Grønland. Startet her fra Narnortalik i dag. Så skal vi gå gjennom mellom de øyene her. Og opp til Prins Kristiansund. Vi skal gå gjennom her, ut på andre siden. Og hvis det er mulig, så skal vi forsøke å gå litt østover i løpet av den neste uka. Før vi går over til Island. So that's the plan. Store isfjell. Jeg tror det er grunner, ja. Det ser ut som noe frukt.
Umerka grunner. Scary. Her skulle det vært en grunne, akkurat her. Den er ikke merket på noe kart. Skummelt. Hei. God og varm. God varm. Jeg er klar. Ja. Känslan att det ska... Føles som det går ulidelig sakte. Men det går fremover. 4 knop i snitt kanskje. 3,5 nå. 4 knop med motoren i bånn gass og vind og bølger rett imot. Ja. Bruker masse diesel på ingen framdrift. Billig diesel på Grønland. Det er helt sant. Billig diesel. Men Not our favorite. nei. Det stampes hardt i dag. Ganske mye growlers i dag også. Godt og varmt. Not. Ja, kanskje det. Ja, mulig. Tenkte på det, vi kunne jo det nesten like rett seile, vet du. Jeg sender ikke det nå, det bare... Ja. Jeg har bare sett ut sånn først. Det er mer behagelig. Men vi har ikke brukt klar egentlig for å seile. Jeg tenker det med gress i der kan være gående å gå opp. Ja. Jeg synes egentlig den så bedre ut enn her, jeg. Ja. Yes, da har vi finnet oss en liten klatreveg. Så er vi klare for å komme oss opp. Ingen som har klatret her før oss. Så da må vi sette opp naturlige sikringer. Tradd. Teste utstyret litt. Jeg har ikke fått klatra siden vi var i Spania, så det var på tide. Men her har vi funnet en vegg som ser ganske bra ut. Forrige gang så var det så mye løse steiner at det var vanskelig å komme opp uten å... Ja, vi måtte gi opp rett og slett i nabofjorden her. Men nå ser det mye bedre ut. Fjellet virker mye mer solid. Ingen tegn til løse steiner, så da kjører vi. Klar til å klatre. Ja, det er bra det. Opp veggen. Sats på det blir veldig bra.
Det er planen å følge den sprekka her opp. Gjennom neste der, og opp til toppen. Litt bra jobba. Kom oss opp. High five. Sjukt. Ja, det var faktisk ganske kult. Litt vanskeligere enn vi kanskje hadde trodd. Ja. Men gikk bra. Perfekt egentlig. Ingen løse stener. Forrige gang så måtte vi gi opp for at det var så mye løse stener. Ja. I dag var det veldig bra. Solid fjell. Mange sprekker. Som fester mange plasser å feste kilene i. Hva har vi lært? At vi må ikke klatre der det ser vanskelig ut, for det er vanskeligere i veggen enn det ser ut. Ja. Så det må se lett ut, da kan det være det går. Men det er sikkert ingen som har klatret her før oss da. Det tror jeg ikke. Hva skal vi kalle den ruta da? Monika? Monika, jeg skulle akkurat si det. Monika-ruta. Nydelig. Bra. Herlig. Kult. Gøy. Sykt artig. Arctic Climb. Sykt artig med litt isfjell. Utsikten her. Det er søren ikke hver dag man klatrer i sånne omgivelser. Sjukt! Woo! Dritfornøyd. Jarle og Martin var heldige og fikk bli med en lokal fisker på fisketur. Etter å ha hatt fiske som samtaleemne rundt middagsbordet i ukevis, var det en stor glede. Sør på Grønland er hovedinntektene til innbyggerne fiske og fangst. Byen har underkant av 100 innbyggere, og det er ca. 20 elever som går på skolen. I likhet med resten av Grønland er det i Appelattorp kun interne veier, og man må ta båt eller helikopter for å komme seg til andre steder.